Mitt navn Michelle A. Tistel. Jeg sosialantropolog og jobber som forskningsbibliotekar ved Nasjonalbiblioteket. Jeg har gjort et dypdykk i Nasjonalbibliotekets samling for å utforske Afrika og den afrikanske diaspora. Materialet jeg presenterer her belyser tre temaer som har stor relevans for afrikanske diasporabefolkninger i Norge. Panafrikanisme og afrikansk frigjøring. Og nyere fremstillinger av den afrikanske diaspora i Norge. Slavehandelen og kolonitiden. Under dansketiden deltok Danmark-Norge i den internasjonale slavehandelen og hadde kolonier i Karibia. Det sies at på grunn av slavehandelen var perioden 1770-1789 en glanstid for Danmark-Norge. Slavehandelen tømte noen områder i Afrika for mennesker og var katastrofalt for afrikanere. Mange små kongedømmer forsvant. Det ble etter hvert en tatt eller blitatt mentalitet. Nå har jeg tatt turen til Nasjonalbibliotekets kartsenter for å prate med historiker og forskningsbibliotekar Benedicte Briså. Benedicte, fortell oss, hvorfor er Blaus kart over Afrika så spesielt? Du, det er fordi at Blau var den første som viser mørk hudfarve i trykken på kart. Dette kartet her, som da, som dere ser, ligger i, eller er i et atlas, det er det første masseproduserte kartet som viser mørk hudfarve som en skravering, ikke bare farvelagt etter at trykken var gjort. Dette eksemplaret her er fra 1635, fordi at Blau-familien de var superproduktive gjennom hele 1600-tallet, og dette kartet her over Afrika, det går igjen i nesten alle atlasutgivelsene der. Og det som er spesielt her, det er menneskene på siden. Og du ser det er jo farver her, og det er gjort med håndkolorering. De trykket bare i sort, men hvis man liksom ser forbi håndkoloreringen, så ser man at det er bittesmå striper, skravering, som viser afrikanernes mørke hudfarve. Og det var helt nytt. Tidlig på 1600-tallet, fordi at det, på 1500-tallet, så når man lagde kart da, så var det tresnitt. Det vil si at du har en treblokk hvor man skaver av, og så er det det som stikker opp, som man har blekk på, og så er det det som trykker. Og da var det ikke lett å skravere. Så da viste man stort sett alle mennesker kun ved omriss. Og så begynte man på slutten av 1500-tallet å bruke kobberplater som man graverte ned i. Da var det mye lettere å få til en skravering. Men den måten med å bare vise mennesker med omriss var liksom så innarbeidet at det tok litt tid før noen, altså Blau, begynte å bruke de mulighetene som den nye teknologien bød på. Ja, fantastisk. Hva er det vi ser på nå? Du, dette her er et trykket kart over den dansk-norske kronkolonien St. Croix, en av de vestindiske øyer. Og her var det sukkerplantasjer. Kartet ble altså tegnet i 1754 i utgangspunktet av en som heter, eller het Jens Mikkelsen Bech. Og noe av det interessante er at han eide faktisk en parsell, en sukkerplantasje her også. Vi finner han på nummer 28 her, i Vestre Ende kvarter. Så det er hans plantasje. På disse plantasjene her, altså rundt år 1800, litt senere enn dette kartet, så var det ca. 3500 hvite mennesker, som altså var eier i stor grad kanskje, familiene deres, på øya. Og så var det 10 ganger så mange svarte slaver. Benedicte, veldig fascinerende. Tusen takk. Beretningen om et planlagt slaveopprør på St. Croix i 1759 forteller blant annet om hvordan myndighetene avhørte og torturerte slavene for å få informasjon. Det ble bestemt at kun et begrenset antall slaver skulle henrettes, siden plantasjeeierne kunne kreve erstatning for tapt eiendom og investeringer. På slaveskipet og handelsfregatten Fredensborg var lasten fra Accra til St. Croix 265 slaver. Sukker, tobakk, mahogany og elfenben var i lasterommet da skipet forliste 1. desember 1768 ved Tromøy utenfor Arendal. Vraket ble funnet i august 1974. Slaveri og Norges rolle i kolonisering er også en del av innvandrernes historie i Norge. Avismaterialet bekrefter også at noen velstående personer tok med seg slaver tilbake fra steder som Karibia og England.
Etter at slavehandelen ble forbudt, vendte de europeiske stormaktene sin interesse fra den afrikanske kysten til resten av kontinentet. Filmmaterialet som presenteres her er laget mens Afrika var under europeisk kolonialt styre. Nå har jeg fått besøk av filmarkivaren Tine Stenkulle Ankermann. Tine, velkommen. Takk. Hva det vi ser på her? Vi ser en stumfilm fra starten av 1920-tallet som heter Kikuyu-neglerne danser. Har du vært borti mye av dette type materiale før? Nei, det skulle jeg ikke si. Jeg skulle ikke si at det er vanlig. Men man kan se spår av de här typerna av filmer i våra samlingar. Från till exempel kan man läsa i kommunernas filmcentrals distributionskatalog från starten av 1920 att man distribuerar ett 70-tal korta upplysningsfilmer och ett 20-tal av dem har ett tema, i vart fall utifrån titeln och döma, som man kan anknyta till Afrika. Det är bara en handfull av de här filmerna som finns kvar i samlingarna idag. Det är inte ofta man generellt stöter på den här typen av material av etnografiska filmer från stumfilmsperioden. Vi har en del reklamfilmer och en del produktionsfilmer där svarta medverkar framför kameran. Och där kan man väl påstå att framställningen är mer eller mindre fördomsfull och i olika grad rasistisk. Och en annan typ av stumfilmer där svarta ofta medverkar, det är i safarifilmer, men då mer som statister, för där är ju fokus på den vite mannens hjältemod i en jaktsituation på stora rovdjur. Men just den här typen av stumfilm med etnografisk vinkel, den kan ju tyckas mindre rasistisk, men man ska ju komma ihåg att det är ju fortfarande den vite mannens perspektiv som vi får se. Och hvordan har detta material kommit in i samlingen? Jo, stumfilmer med upptag i Afrika, de anses nog oftast som de är gjorda av icke-norska filmare, men hellre från kolonialmakter. Och så har de kommit hit via samlare och distributörer som har skapat en norsk språkversion i det att man har bytt ut textplakaten i stumfilmen mot norska textplakat. Och den som vi ser här, Kikuyu-neglerne danser, den tros ha kommit till Norge med Per Kviberg som var överlärare här i Oslo och politiskt aktiv, men han var också förespråkare för användandet av film i undervisningen i norska skolor. Men det skulle nu gå ytterligare några år innan skolfilmskommittén var realiserad, så den här filmen skulle jag tro ha varit visad på kino och inte i skolsammanhang. Mm. Och har vi gjort något med filmen? Ja, den är tillsammans med en handfull filmer med liknande tema digitalt restaurerad för en 3-4 år sedan. Mm. Tack. Nu har vi varit igenom kolonitiden och nu ska vi över till panafrikanism och frigöring. Norsk journalist Ivar Holm var i London i 1930-talet. Då mötte han George Padmore fra Trinidad. Holm, Padmore og Padmores kone Dorothy Pizer skrev 30 brev mellom 1946 og 1962. Padmore var en av arrangørene til den historiske Pan-African Congress i 1945. Kongressen bidro til avkoloniseringsprosesser i Afrika og Karibien, og spesielt i Ghana i 1957 og Kenya i 1963. Dokumenter inkluderer resolusjoner og pressemeldinger som kom fra møtet, samt trykksaker og bøker om panafrikanisme og antikolonialisme. I et av Padmores siste brev til Ivar Holm beskriver han forholdene rundt Ghanas frigjøring og hans samarbeid med landets nye leder, Kwame Nkrumah. Det tredje og siste emnet handler om den afrikanske diaspora i Norge i dag, fra gjester til medborgere. Avismaterialet er en viktig informasjonskilde om aktuelle saker, forbilder og offentlige dialoger hvor diaspora-befolkninger er medvirkende eller berørt. Plakater og bokutgivelser illustrerer også noen temaer som diaspora-kildegrupper er opptatt av. Migrasjonshistorier, rettferdighet, antirasisme, tilhørighet og identitet.
Kvinner i Queendom har tematisert sin afrikanske opphav. I 2005 fikk de sitt nasjonale gjennombrudd med det satiriske Integrert som faen. I forestillingen harselerer de med Torbjørn Egner, kvinneaktivister, norsk innvandringspolitikk og trønderrock. Forfatter og tegneserieskaper Josef Johannes har en internasjonal suksess med Urban Legend. Den handler om en internasjonal superhelt som bruker kampsport for å bekjempe gatekriminalitet og urettferdighet over hele verden. Johannes baserte figuren i Urban Legend på Nelson Mandela og Malcolm X. Urban Legend har blitt en norsk eksportvare og skaper nye fremstillinger og forbilder for den afrikanske diaspora i Norge. Fra Blaus kart over Afrika fra 1635 til bøker om den afrikanske diaspora i Norge i dag, inneholder samlingen til Nasjonalbiblioteket et mikrokosmos av den afrikanske diaspora i Norge og i verden. Materialet inviterer til dialog, debatt og refleksjon om Afrikas rolle i verdenshistorien og i verdens fremtid. Fremtiden er en diaspora.